Velkommen. Jeg heter Trond Strand og leder av Pressens offentlighetsutvalg. Dette frokostseminaret om endring av offentlighetsloven, det arrangerer vi i samarbeid med Norsk Presseforbund, Norsk Journalistlag, Norsk Redaktørforening, Mediebedriftenes Landsforening, Fagpressen, Norsk Lokalradioforbund og Landslaget for lokalaviser. Alle sammen. Det var et enstemmig storting som vedtok loven, offentligloven i 2006. Da vedtok de blant annet færre unntaksmuligheter for interne dokumenter i kommuner og fylker. Begrunnelsen for det var interessant. Komiteen skrev, en samlet komité, at dette vil legge til rette for det representative folkestyret i fylkeskommuner og kommuner, og at det skal fungere godt gjennom at det kan bidra til økt folkelig innsikt og dermed engasjement og deltagelse i lokalpolitikken. Altså, i 2006 så ville mer innsyn i interne dokumenter styrke demokratiet. Et samlet storting stilte seg også bak et ønske om å evaluere loven. Årsaken var at de folkevalgte ville sikre seg at hovedmålet med loven, mer åpenhet, mer innsyn, ble en realitet. Flertallet forutsatte da at praktiseringen av unntaket knyttet til organinterne dokumenter blir viet særlig oppmerksomhet under evalueringen. Det ble også gjort et vedtak om journalføring av interne dokumenter. I vedtaket så sto det at flertallet registrerer at arkivforskriften, at det er opp til det enkelte organet å bestemme om disse dokumentene skal journalføres. Og så understreket de at journalen er et viktig arbeidsredskap for den som vil finne fram til saker, og dermed krever innsyn. En stor grad av innsyn i journaler er derfor et viktig forutsetning for et fungerende offentlighetsprinsipp, skrev flertallet. Og så fremma de følgende forslag. Stortinget ber regjeringen om å vurdere om arkivforskriften bør endres slik at forvaltningen får en plikt til å journalføre såkalt organinterne dokumenter. Det ble vedtatt. Det var i 2006. Evalueringen ble gjennomført og var på høring i 2016. Siden har den ligget i en skuff i Justisdepartementet. Det Stortinget burde ha gjort, var jo å vedta ikke bare å pålegge regjeringen å evaluere offentligloven, men å pålegge de å følge opp evalueringen. Men jeg synes jo at det er svært interessant at Stortinget i 2006 understreket at innsyn i journalen er en viktig forutsetning for et velfungerende offentlighetsprinsipp, og at de derfor ba regjeringen vurdere å forskriftsfeste at alle interne dokumenter skulle arkiveres og journalføres. I stedet velger altså regjeringen å fremme et forslag som vil gjøre det mulig å skjule all eksistens av interne dokumenter for offentligheten. Høringsforslaget for forslaget er 5. juli. Jeg vil i grunn anmode alle engasjerte borgere å gripe til det våpenet vi har, pennen, tastaturet. Dette er et forslag som i motsetning til evalueringen av loven hører hjemme i nederste skuff, både i Justisdepartementet og på statsministerens kontor. Her kan det kanskje passe å nevne at både Justisdepartementet og SMK er invitert i dag, men har ikke funnet anledning til å prioritere det. Nå skal Kristine Foss og Sindre Granli Meldalen i Norsk Presseforbund dra oss gjennom forslaget og vise noen eksempler på saker hvor interne dokumenter har spilt en sentral rolle. Etter det så vil professor Kristoffer Konrad Eriksen på Institutt for offentlig rett ved Universitetet i Oslo kommentere lovforslaget før vi får en politisk debatt. Kos dere! Tusen takk, Trond. Ja, for å forstå dette forslaget, så er det helt avgjørende å forstå hva som er et organinternt dokument. Så vi tenkte at vi skulle dra dere kjapt gjennom både disse begrepene, begrunnelsen for reglene vi har i dag, og lovforslaget. Og et organinternt dokument, det skal være dokumenter som er det skisser, utkast, forslag og utredninger
som innad I et organ. Og formålet med dokumentet skal være at det et det skal ikke være, bli et sluttprodukt, det skal være et løst tidlig utkast. Og formålet med at det mulig å unnta denne type dokumenter, det ifølge lovforarbeidene at det skal beskytte den interne saksbehandlingen. De man mener, altså Stortinget har lagt til grunn at man får best mulig intern saksbehandling hvis man har en mulighet I noen situasjoner til å holde visse dokumenter unntatt offentlighet. Man har behov for en intern sfære der man kan tenke fritt. Og, ja. Men det må også tolkes I lys av formålet med offentlighetsloven og plikten til å utføre mer innsyn. For det jo et formål med offentlighetsloven at man skal få mest mulig innsyn. Og det et formål at folk skal engasjere seg I saker. Og for å engasjere seg I saker så må du også vite hva som skjer I forvaltningen. Og da det ofte avgjørende å få vite det tidlig. Så det jo noen kryssende hensyn her, og hele unntaket bygger på en sånn avveining. Og det som viktig I dag at dette unntaket I offentlighetsloven, som sier at organinterne dokumenter kan unntas, det gjelder dokumentene. Det gjelder ikke journalinnføringene eller dokumentlister. Og det litt viktig fordi at en journalistisk metode for å få oversikt over en sak, det at man ber et departement om en oversikt over alle dokumenter som finns I en sak. Da kan man både se hva som har skjedd, og man kan også få en idé om hvilke dokumenter det egentlig interessant å be om innsyn I her. Og det kan jo også være arbeidsbesvarende for forvaltningen, fordi man ser at man kan være presis I innsynskravet sitt. Da. Og det også sånn I dag at det frivillig å publisere interne dokumenter I den offentlige journalen. Det også viktig å forstå, for det bakgrunnen for denne regelen var at når det ble plikt til å journalinnføre, altså til å føre en løpende oversikt over, over dokumenter som finnes I et organ, så mente man at det ble såpass arbeidskrevende for forvaltningen. Man kom til å bruke veldig mye tid på denne journalføringen, så da innførte man en regel om at det skulle være frivillig, eller man skulle journalføre interne dokumenter, så langt man fant det tjenelig. Så det var en åpning I loven for at det skulle være opp til forvaltningen selv om man skulle journalføre interne dokumenter. Det som helt sentralt I forarbeidene til denne bestemmelsen som sier at det frivillig å journalinnføre, det at det ressurshensyn som ligger bak. Det ikke noen andre, det ikke fordi det at det behov rettslig sett for å unnta dette fra journalen, men det ressurshensyn. Og da som et kompromiss da, så har vi altså muligheten til å be om og få journalen, selv om ikke den skal publiseres I den offentlige journalen, så kan man alltid be om å få den. Og hvis forvaltningen ikke fører journal, så kan man be om at de lager den for deg. Og hvis det enkelt å gjøre, så skal de lage den. Så det altså en viktig bestemmelse for journalistikken dette her, og for folk som ønsker oversikt over saker. Det som ligger I forslaget nå, det altså at man skal endre offentlighetsloven, sånn at vi ikke lenger skal ha den muligheten til å be om en oversikt over hvilke interne dokumenter som finnes I en sak. Eller, altså man kan be om det, men det kan unntas. Og det det nye her, at nå kan de si nei bare fordi det organinternt. Og det gjør jo at vi, eller at pressen, mister den muligheten som vi har I dag til å få fullstendig oversikt over alle dokumenter. Og det samme gjelder, man foreslår også å endre da paragraf 9, som en bestemmelse som sier at man kan, selv om ikke forvaltningen har disse dokumentene, eller disse opplysningene I en journal, så skal de lage det hvis det kan gjøres med enkle framgangsmåter. Men nå sier altså I henhold til dette forslaget at også denne type sammenstillinger kan unntas fordi det organinternt. Og så foreslås at hovedforslaget ligger jo da I endre offentlighetsloven, men så foreslås det også da å endre arkivforskriftens paragraf 10, som I dag sier at man kan nekte innsyn I hele journalregistreringer når det helt nødvendig for å ikke bryte taushetsplikten. Og det jo en logisk regel at hvis taushetsplikten skal jo beskyttes.
Men så sier departementet at nå det altså behov for en, det de kaller en presisering av at man også da kan unnta fra innsyn det som er organinternt, altså oversikt over organinterne dokumenter. Det jo litt sånn i strid med hva som ble sagt i offentlighetsmeldingen fra 1998, der man sier at da inneholdt ikke lovverket noen plikt til å journalføre organinterne dokumenter, og regjeringen uttalte at det ville være illojalt i forhold til offentlighetsloven å unngå journalføre enkeltdokumenter bare for å unngå offentlighet. Det var viktig at det var gode grunner for å unnta interne dokumenter. Begrunnelsen til dagens lovforslag det at departementene går over til et nytt arkiv- og saksbehandlingssystem, og da, som vi har forstått det, så vil det føre til at flere organinterne dokumenter automatisk havner rundt på e-innsyn, og det ønsker man å unngå. Derfor så mener man at det behov for et eksplisitt unntak fra denne delen av journalen. Og departementet viser også til at de samme begrunnelsene som gjelder for det å holde tilbake organinterne dokumenter, altså det å kunne ha en fri og frimodig dialog på et tidlig tidspunkt i en sak, det gjelder også for journalinnføringer. Og så mener man også at forvaltningen kan komme til å la være å arkivere journalføre saker internt hvis man vet at de havner på den offentlige journalen. Så for å unngå at forvaltningen da bryter loven, da, for å si det litt sånn tabloid, så gjør man det heller da, da tilpasser man loven. Da. Ja. Og så skal vi gå gjennom et par eksempler som viser både bruken av organinterne dokumenter i journalistikken, og også eksempler på saker der organinterne dokumenter har vært helt sentralt, enten fordi de har blitt holdt unna, eller fordi de har vært viktige for saken. Denne saken fra VG, her gikk VG gjennom 60 000 avviksmeldinger på sykehus, og fant at 4 av 5 avviksmeldinger de ble ikke meldt videre til helsetilsynet. Og det gjaldt avviksmeldinger på alvorlig avvik som dødsfall eller veldig alvorlig skade som skjedde i helsevesenet. Da. Og det var mulig fordi VG da fikk innsyn i alle interne avviksmeldinger og kunne sammenligne det med antall meldinger som var meldt videre til helsetilsynet. Nå fikk VG innsyn i anonymiserte avvik, så de kunne gå gjennom dokumentene, men bare det å få en oversikt over hvor mange interne avvik da, som er meldt inn på et sykehus, bare det antallet, og kunne sammenligne det med hvor mange er det som er meldt videre, det har jo verdi i seg selv. Og det også denne type muligheter som vi risikerer å miste ved dette lovforslaget. Da. Ja, og så det et eksempel fra en sak som er publisert denne uka, Avisa Oslo, om utleie av ulovlige leiligheter til kommunale boliger. Hvor da et av de viktigste faktagrunnlagene i den saken er en intern revisjonsrapport som noen år gammel, som har vært unntatt offentlighet frem til nå, da Avisa Oslo ble klar over det til slutt og kjørte en klagerunde. Og dette da et type dokument som, hvis dette forslaget går gjennom, vil kunne forbli helt hemmelig, og man vil aldri få den typen saker da. Sunnmørsposten og i Tromsø har i en lengre periode jobbet med å avdekke miljøkriminalitet. Og de har sett at interne kontrollrapporter som finnes hos Fiskeridirektoratet inneholder mye relevant og interessant informasjon når man skal drive undersøkende journalistikk på rapportering av fisk og ting som kan være relevant for å avdekke miljøkriminalitet. Den type dokumenter står i journalen til Fiskeridirektoratet, men de alltid unntatt etter paragraf 14. De skriver til oss i forbindelse med at vi informerte om dette forslaget, at de frykter veldig et sånt forslag, for hvordan skal vi kunne be om innsyn i disse dokumentene hvis vi ikke lenger vet at de finnes. De sier også at det veldig tilfeldig saksbehandling rundt hva man får. Altså, noen ganger så får de innsyn i disse dokumentene, andre ganger får de ikke, at det ikke virker som en helt sånn bevisst holdning rundt hva som, når man skal unnta. Noen av disse kontrollrapportene ga også grunnlag for at i Tromsø og Sunnmørsposten kunne se at samme personer gikk igjen i flere typer tilsyn, at noen tilsyn ble henlagt fordi det gikk alt for lang tid, og ting som var veldig relevant for den journalistikken de gjorde i dette arbeidet.
Ja, dette egentlig bare et nytt eksempel på et internt dokument som ganske sentralt for offentligheten å få kjennskap til når man har tunneller for mange milliarder som ikke kan brukes. Så, ja. Så det en litt mer omfattende sak neste. Ja, her kunne vi snakket noen timer. Men det som sentralt når det gjelder innsyn I denne saken at det gjelder innsyn I mange forskjellige departementer. Næringsdepartementet, UD, SMK og Justis hadde omfattende korrespondanse I denne saken. Her ble særlig dette hva som ett organ aktualisert. For det jo et helt sånn avgjørende premiss for at noe skal I det hele tatt kunne unnta som organ internt, det at det ett organ som denne informasjonen utveksles I. Og utgangspunktet så skulle man jo tro at ett departement ett organ, og det også hovedregelen. Men så det sånn at I noen situasjoner så behandler regjeringen en sak som regjering. Og da slutter de å være ett organ, og da samler de alle departementene inn I ett organ, og så kan de drive ganske omfattende korrespondanse som ett organ. Og da kan jo virkelig, dette skjedde I denne saken, her var det mye korrespondanse som departementene da unntok som organ internt. Og så ble dette klagd inn til sivilombudet, som slo fast at det ikke, I noen deler av denne saken så var ikke regjeringen ett organ. Da, da skulle de ha gitt innsyn. Mens I noen deler av saken så var regjeringen ett organ. Og det jo superkomplisert, og det viser jo, men det viser jo også hvor mye, altså potensielt stor skade dette forslaget kan gjøre, da, hvis man kan se for seg at en regjering kan unnta ganske omfattende kommunikasjon, og jo viktigere saken egentlig når man ender opp med å behandle saken som ett organ. Og også I denne saken så var det bare det å få ut dokumentlister over hvilke dokumenter som finnes I saken, var en kamp da. Ja, over til et litt nesten morsomt eksempel for oss som liksom nerdet på det her. Men dette var en mail fra Trude Drevland til næringsministeren, som ble unntatt som et internt dokument. Altså en mail fra en ordfører I en av Norges største kommuner, som går inn til et departement, hvor da man prøvde å unnta det som et internt. Altså det kom utenfra, inn. Så det her måtte bete helt til sivilombudet før man faktisk fikk den. Og det en ganske vanlig problem at saker unntas som interne ved en feil. Og det skal vi utdype litt etter hvert. Ja, jeg behøver kanskje opplyse om at saken henlagt, da, så ikke vi sprer noe. Ja. Ja. Fordi vi jobber jo med å rådgi journalister og hjelpe til med å skrive klager og så videre. Og vi har jo inntrykk av at det mye feil og så videre. Men det blir jo litt skjevt, fordi journalistene kontakter jo oss når de tenker at dette et litt rart avslag. Bør jeg klage her? Og da det jo ofte grunner til å klage. Så vi har prøvd å gå litt mer sånn, systematisk verks. Og vi ba om innsyn I alle klagesaker om interne dokumenter I fjor og hittil I år fra landets statsforvaltere. Da fikk vi svar fra alle, bortsett fra Rogaland, som ikke kunne klare å finne igjen sakene. Og en gjennomgang av de viste da at det var 80 saker til sammen, og 42 av dem ble på et eller annet vis endret. Altså når de stadfestelser da 38 stykk, og da sier statsforvalteren at kommunens avslag var greit. Så det 8 saker som endres, og da gir statsforvalterne innsyn med en gang. Mens det vanligere med opphevelser, hvor statsforvalterne går tilbake til kommunen og sier «Her har dere gjort en mangelfull vurdering, dette må dere gjøre på nytt. Prøv igjen». Og så det noen ganger så skjer det delvis, eller begge deler da. Noen saker så det mange dokumenter, og så kanskje noen oppheves, og noen oppheves ikke. Ja. Og da det jo noen vanlige årsaker, og en av de vanligste at det faktisk ikke et internt dokument. I noen tilfeller så det lett, sånn som den Trude Drevland-mailen. I andre tilfeller så det mer tvil. Men I kommunal sektor så det for eksempel et... hvis saker har vært I politisk behandling, så de normalt sett ikke interne. For da har de jo vært behandlet I et åpent møte, og så videre. Det var tilfelle med en sak vi fant fra Sør-Aurdal kommune, hvor det var en presentasjon som holdt for kommune, eller formannskapet var det vel. Og det da ikke et internt dokument. Det da tatt med ut fra forvaltningen til politikerne. Allikevel prøvde kommunen lenge å unnta det.
Og en annen ganske vanlig gjennomgående ting at statsforvalterne slår fast at det ikke vurdert merinnsyn grundig nok. Da sendes den tilbake igjen, og de får beskjed «Dette må dere prøve på nytt». Eller at man sier at «Her har dere gjort en merinnsynsvurdering, men den synes vi feil. Her skal det gis innsyn». Det gjaldt for eksempel i en sak i Askøy kommune. Og grunnen til at vi fokuserer på det her at veldig ofte det i klagerunden at det reelt sett avdekkes om det innsynsrett eller ikke. Og da det veldig alvorlig at man har et forslag som åpner for at man ikke i det hele tatt kan vite at det finnes dokumenter. Hvordan skal journalistene da komme i posisjon til å klage? Så har vi vel en avslutning her. Og det ikke alltid klagene trenger å være så vanskelig heller. Dette klagen fra den foregående saken fra Askøy som de vant fram. Men selv om det ikke så kompliserte klager, så det... Det at man får en prøving til hos, i dette tilfellet, statsforvalterne, veldig viktig for at innsynsretten skal fungere. Da. Så det vel det vi har. Nå skal professor Kristoffer Konrad Eriksen ha et innlegg om hans syn på dette forslaget. Takk for anledningen. Jeg litt usikker på hvor lang tid jeg har. Når jeg begynner å prate, så har vi vant til å prate i 45 minutter. Jeg antar at det ikke 45 minutter vi har til rådighet. Det et kvarter vi blir enige om? Maks 15 minutter. Veldig bra. Så der den klokken. Veldig flott. Takk for anledningen. Jeg veldig glad for at dere tar dette forslaget om endring av innsynsreglene opp til debatt. Man kan jo tenke seg at... Det å begrense retten til innsyn i offentlige journaler og arkiver kanskje ikke det aller viktigste prinsipielle spørsmålet vi står overfor i verden i dag. Men jeg tror det feil. Med de innsynsreglene vi har i Norge, så nettopp innsyn i offentlige journaler viktig. Og dypest sett så handler dette om den muligheten befolkningen har til å følge med på sentrale beslutningsprosesser og muligheten til å kontrollere dem. Og jeg tror det verdt å minne om også at innsyn i den type prosesser, det en grunnleggende menneskerettighet. Den beskyttet av den europeiske menneskerettighetskonvensjonen artikkel 10 og grunnloven paragraf 100 femte ledd. Grunnloven slår fast at enhver har rett til innsyn i statens og kommunens dokumenter. Og dette her jo ikke bare viktig for festtaler. Det har også betydning for hvordan vi skal vurdere forslag om å begrense denne rettigheten. For når det tale om å gjøre begrensninger i grunnleggende rettigheter, enten det innsynsretten, retten til privatliv, bevegelsesfriheten eller andre rettigheter, så må vi jo forsikre oss om at det forholdsmessighet mellom grunnlaget for inngrepet eller begrensningene og skadevirkningene av begrensningene. Og denne type vurderinger ble vi jo godt kjent med under pandemien. Og når det nå foreslås begrensninger i retten til innsyn, så bør vi foreta de samme type forholdsmessighetsvurderinger som med smitteverntiltakene. Og hva det egentlig da høringsnotatet til Justisdepartementet sier om disse forholdsmessighetsvurderingene? Ingenting. Det departementet gjør, det å peke på at forvaltningen opplever det som et behov å begrense retten til innsyn i interne dokumenter. Og som vi har hørt, så det jo etter dagens regler klart at offentligheten ikke har krav på innsyn i selve de interne dokumentene. Det greit nok. Altså de dokumentene som forvaltningen har utarbeidet for sin egen saksforberedelse. Men... Vi har altså i dag rett til innsyn i de interne dokumentene som blir journalført. Og det altså det departementet mener et problem. Men departementet sier ingenting om skadevirkningene av å fjerne eller begrense denne innsynsretten. Men det betyr jo ikke at de skadevirkningene uvesentlige. For å få øye på hva som står på spill,
så tror jeg det er viktig å se på begrunnelsen for innsynsretten. Og dette her er jo helt elementært, og i hvert fall i en forsamling som dette, men det er viktig at vi likevel tar det med oss. Og det, for å få et godt grep på liksom, en sånn god oppsummering av de sentrale hensynene bak menneskerettigheten, retten til innsyn, så kan vi gå til forarbeidene til grunnlovsbestemmelsen om innsynsretten. Og i forarbeidene, som er da den første ytringsfrihetskommisjonen fra 1999, så peker de på tre grunnleggende argumenter for at vi har en innsynsrett. Det første, det er at innsyn er en forutsetning for demokratisk rett til deltakelse. Det andre, det er at innsyn er en, også en forutsetning for fri meningsutveksling og muligheten for å være selvstendig og uavhengig av myndighetene. Det er ikke mulig å være selvstendig og uavhengig hvis du ikke også vet noe om hva som foregår bak de lukkede dørene. Det tredje, det er at innsyn også er en forutsetning for kontroll av myndighetene. Og ingen av disse begrunnelsene er nevnt i departementets høringsnotat. Så slik saken er fremstilt i høringsnotatet, så kommer det altså ikke frem at det er disse hensynene, altså retten til demokratisk deltakelse, retten til fri meningsutveksling og muligheten for kontroll, som blir begrenset av det departementet foreslår. Det at man begrenser disse hensynene, det må jeg bare si det også, det betyr ikke nødvendigvis at et hvert inngrep i innsynsretten er uforholdsmessig. Noen inngrep i innsynsretten er forholdsmessige, de er godt begrunnet, de har et solid grunnlag. Spørsmålet er imidlertid om grunnlaget er godt nok for det forslaget som departementet har lagt frem. Og det jeg tenkte jeg skulle gjøre i den tiden jeg har til rådighet, det er å trekke fram noen momenter som er sentrale for vurderingen av forholdet mellom på den ene siden behovet for disse endringene og begrensningene, og på den andre siden skadevirkningene av dem. Og vår oppgave på universitetet er jo ikke å trekke konklusjoner og si hva man bør gjøre, men for de som kommer etterpå, så tenker jeg i hvert fall at på en heldig dag så kan vi på universitetet forsøke å bidra til at beslutningsgrunnlaget blir enda litt bedre. Og det er det jeg har tenkt å prøve på. For det første så kommer jeg til å si noe veldig kort om betydningen av innsyn i journalførte interne dokumenter. Hva er det egentlig dette kan bety rent prinsipielt? For det andre så skal jeg si noe om hvilke behov, hvilke konkrete materielle behov departementet mener det er for å begrense innsyn i journalførte interne dokumenter. Og for det tredje så skal jeg si noe også veldig kort om hvilken betydning dette har for Stortingets kontrollfunksjon. For det har nemlig også betydning for Stortingets egen kontrollfunksjon, som heller ikke er da berørt i forslaget. Selv om offentligheten ikke har innsynsrett i selve de interne dokumentene, så er det jo som Sindre og Kristine har nevnt, så er det ikke irrelevant for offentligheten å se hvilke interne dokumenter som er registrert på en sak. Det kan gi prinsipielt sett informasjon om hvilke deler av forvaltningen som har deltatt i en beslutningsprosess, og hvor grundig beslutningsprosessen har vært. Og uten innsyn i hvilke interne dokumenter som er registrert på en sak, så er det vanskelig å vite hvem som har deltatt, hvilke avdelinger, hvor grundig den interne beslutningsprosessen har vært. Og grunnen til dette, det er jo at at det er veldig mange av forvaltningens egne dokumenter som blir ansett som interne dokumenter. Og det henger jo igjen sammen med at et internt dokument er definert som et dokument som et organ har utarbeidet for sin egen saksforberedelse. Og når et organ defineres så vidt som vi gjør det i norsk rett, så blir det veldig mange interne dokumenter, kort og godt. Et departement er alltid et organ. Det vil si at ulike avdelinger i et departement som korresponderer med hverandre,
Det er interne dokumenter. Så for å ta et konkret eksempel, når innvandreravdelingen i Justitsdepartementet sender et brev til lovavdelingen i Justitsdepartementet og lurer på om de forslagene de jobber med om å begrense innvandringen til Norge kan være i strid med noen grunnleggende menneskerettslige spørsmål, det er et internt dokument. At det eksisterer et sånt type spørsmål, at det er noen juridiske spørsmål som innvandreravdelingen i Justitsdepartementet lurer på, det får vi altså ikke vite dersom det forslaget som nå er lagt frem blir vedtatt. Og som Bergen Engine-saken viser, så er det også sånn at alle departementer blir ansett som et organ når regjeringen behandler en sak. Og det kan man jo tenke at kanskje ikke det har så stor betydning da. Er det så viktig for offentligheten å vite hvilke departementer som er involvert i en sak? Selvfølgelig er det det. Og vi fikk et veldig god illustrasjon av det i forrige uke, da koronautvalget la fram sin siste rapport. For det fremgår av rapporten at barneministeren ble utelatt da det før jul i 2021 ble besluttet å sette videregående skoler på rødt nivå, altså å stenge videregående skoler. Da ble ikke barneministeren invitert med. Når barneministeren ikke blir invitert med, så betyr det at de grunnleggende hensyn til barn og unge ikke ble tatt ordentlig i betraktning når man da skulle treffe en så inngripende beslutning. Ved å se på hvilke dokumenter som er journalført på saken, så går det an å spore hvilke departementer som er med og hvilke departementer som ikke er med. Nettopp for å se hvilke interesser som blir ivaretatt når man skal treffe inngripende avgjørelser. Med det forslaget som nå er vedtatt, eller som nå ligger der, og hvis det blir vedtatt, så mister man altså den muligheten. Så behovet for begrensninger. I høringsnotatet så pekes det på at grunnlaget for å begrense retten til innsyn er særlig tre argumenter. Og jeg synes det er synd at departementet og SMK ikke er til stede i dag, for jeg skulle gjerne hørt hva de egentlig tenkte med disse tre argumentene. De peker nemlig på tre risikoer. Og dette er ikke fordeler, jeg bare vil si det. Det er risikoer av rett til innsyn i interne dokumenter, noe som departementet ser som skadelig. Det første, det er at det kan faktisk bli oppmerksomhet og debatt om den pågående interne korrespondansen i offentligheten. Det andre, det er at det kan bli risiko for at for at noen får forventninger om et bestemt resultat i saken. Og det tredje, det er, mener departementet, at det er risiko for at den frie interne meningsutvekslingen i forvaltningen og regjeringen kan begrenses fordi noen kan trekke slutninger av at spesielt mange eller eventuelt spesielt få interne dokumenter er registrert på en sak. Og høringsnotatet nevner ingen konkrete eksempler på at for mye offentlig oppmerksomhet om en sak har vært skadelig. Og det tror jeg vi skal slite med å finne eksempler på. Jeg trodde demokratiet handlet om å nettopp skape oppmerksomhet om offentlige beslutningsprosesser. Og er det sensitive forhold som angår rikets sikkerhet, noens personlige forhold, forretningshemmeligheter eller andre ting, så er det uansett hjemmel for unntak. Det at innsyn i hvilke dokumenter som er registrert på en sak kan gi risiko for at noen får forventninger om et bestemt utfall av en sak, er også vanskelig å forstå og virker ganske formyndersk. Det kan minne litt om at man som foreldre ikke engang ønsker at barn skal få se julegavene før de ligger under tre. Er det virkelig slik at befolkningen kan få gale forventninger til utfallet av en sak fordi man får se hvilke interne dokumenter som er registrert på en sak? Og om noen får gale forventninger, er det et problem som myndighetene bør beskytte oss mot? Jeg tror det er vanskelig å svare ja på de spørsmålene. Det er også vanskelig å forstå argumentet om at den interne meningsutvekslingen i forvaltningen og regjeringen kan begrenses fordi noen kan trekke slutninger av at spesielt mange, eventuelt spesielt få interne dokumenter er registrert på en sak.
Er det virkelig slik at meningsutvekslingen i forvaltningen og regjeringen blir begrenset av at det er debatt om de saker som er til behandling? At folk hele tiden trekker slutninger om hva man tror utfallet av behandlingen blir? Jeg tror det er vanskelig å svare ja på det. Både embedsverk og regjering virker å leve ganske godt med at det er debatt om de saker som er til behandling, og at folk hele tiden trekker slutninger om hva man tror utfallet blir. Det som fremstår som det opplevde behovet for det Justisdepartementet for disse forslagene, virker altså ikke å være et særlig tungtveiende behov. Så vil jeg runde av med hvilken betydning dette har for Stortinget. Fordi de foreslåtte begrensningene vil også ha betydning for stortingskomiteenes innsynsrett. Etter grunnloven paragraf 75F så kan Stortinget plenum kreve å få innsyn i et hvert dokument, også organinterne dokumenter og regjeringsnotater. Det har jo Stortinget nå slått fast ettertrykkelig ved behandlingen av Harberg-utvalgets rapport, og det er flott. Men det treffes jo veldig sjeldne vedtak med hjemmel i grunnloven 75F. Jeg har gått gjennom alle stortingsforhandlinger fra 1814 og fram til 2021, så jeg vet akkurat hvor mange det er snakk om. Men 75F virker som et ris bak speilet, sånn at stort sett så får jo komiteene innsyn i de dokumentene man trenger. Men dette riset fungerer ikke alltid så veldig effektivt. Og en illustrasjon er denne trygdeskandalen, som handlet om feilpraktisering av EØS-reglene, Navs feilpraktisering av EØS-reglene, hvor kontroll- og konstitusjonskomiteen flere ganger forsøkte å få innsyn i dokumenter som regjeringen karakteriserte som interne. Det fikk de ikke, selv om hele komiteen stilte seg bak den innsynsforespørsler flere ganger. Og resultatet av det, det ser vi nå for Oslo tingrett. Der står offrene for skandalen med å bruke sine egne penger på å kjempe for å få innsyn i de dokumentene som regjeringen ikke ville gi Stortinget. Og Oslo tingrett, de har sagt i flere kjennelser, ja, de har et legitimt krav på å få se de dokumentene for å finne ut av om departementet har gjort feil. Det er altså dokumenter som Stortinget ikke har fått se, og som offrene for skandalen må betale av sine egne penger for å få innsyn i. Det illustrerer at stortingskomiteene noen ganger er helt avhengig av offentlig lova for å få innsyn i regjeringens dokumenter og få utøve den kontrollen det er forutsatt at Stortinget skal gjøre. Med det forslaget som er lagt frem nå, så vil også Stortingets mulighet til å få se hvilke interne dokumenter som er registrert på en sak bli begrenset. Stortinget får ikke lenger mulighet til å se hvilke departementer som er involvert i behandlingen av en sak som regjeringen tar stilling til. Det tenker jeg det hadde vært naturlig å nevne av Justisdepartementet når man sender et sånt forslag ut på høring. Takk for oppmerksomheten. Er lyd på? Ja. Ønsker velkommen til en liten debatt på tampen. Utrolig nok så vil ingen fra regjeringen stille. Det er de som har kommet på forslaget. Men ikke til forkleinelse for justispolitisk talsperson i Arbeiderpartiet, Maria Aasen Svensrud. Vi har med Ingvild Torsvik fra Venstre, Andreas Unneland fra SV, og så har vi med Ingrid Liland fra MDG og Marie Sneve Martinussen fra Rødt.
Vi kommer til å holde på i cirka 20 minutter. På slutten så blir det tid til litt spørsmål, så hvis dere har noe underveis, så skriv det ned. Så tar vi det på tampen. Da kommer Kristin til å gå rundt med mikrofon. La meg starte med deg, Maria. Hva poenget med dette? Årsaken til at det skjer har egentlig en forholdsvis byråkratisk grunn. Det innføres et nytt arkiv- og saksbehandlingssystem i departementene. Og så har vi ganske samvittighetsfull og ordentlig statsforvaltning her til lands, og at det skal ryddes opp i utklarheter, og journalføring av internorgandokumenter er da en slik en. Og det er kanskje ikke så rart at våre forholdsvis samvittighetsfulle byråkrater har et ønske om å gå fra et valgfritt journalføringssystem til et system hvor det er orden og reda. Så det kan man jo fort så. Se som en begrunnelse for dette. Så det er forvaltningen som vil ha disse endringene også? Det handler i stor grad om å rydde opp i et system hvor man har hatt valgfag på journalføring til nå å få et system som holder. Og så registrerte jeg jo her under siste innleder at begrunnelsene som vi legger til grunn blir litt humret over. Altså sikre god saksbehandling, diskusjoner og meningsbrytninger som kommer frem før avgjørelser er tatt, og sikre hvem som har ansvaret for hva som kommer frem utad, og at det ikke skapes forventninger om resultater som det kanskje ikke blir noe av. Men det viktig å understreke at de samme reglene som må følges når et dokument unntas offentligheten, de samme reglene som skal følges for å unnta journalføring. Og i de aller, aller fleste tilfeller, som også forrige foredragsholder var inne på, så det jo ønskelig med mer offentlighet og tydelig journalføring, og sikre nettopp innsyn på den måten. Så med bakgrunn i det du sier nå, så får vi mer offentlighet av dette lovendringsforslaget. Jeg har stor respekt for at det overhodet ikke det dere mener, og jeg synes det veldig godt at alle de innspillene dere kommer med kommer tydelig fram i høringen, og det mener jeg også at det en reell høring, og det lytter vi veldig godt til. Men Arbeiderpartiet opptatt av å sikre mer offentlighet, og dere kommer helt sikkert til å peke på alle de punktene vi har i vårt partiprogram om akkurat det, og det med rette. Men du svarte jo ikke på spørsmålet. Blir det mer offentlighet? Jeg mener i hvert fall at et system hvor man går fra at det total valgfrihet rundt hva som skal journalføres til at vi nå får et system på det, kan bidra til det, men det krever jo også at reglene for unndragelse av journalføringen føres like strengt som unndragelse fra offentlighet. Ok. Vi skal tilbake til deg, men Ingvild Torsvik, du stilte et spørsmål til justisminister Emilie Enger Mehl. Hun svarte at dette kommer ikke til å gå ut over allmennhetens informasjonstilgang i det hele tatt. Hva synes du om det? Nei, det må jeg jo si at jeg synes er en smule pussig da, for å si det på sørlandsk. For det vi ser er jo at, som også undersøkelse viser, er jo at mange dokumenter som egentlig ikke skal være organinterne blir labelet som akkurat det. Og det vil jo da føre til at nettopp de dokumentene vil det hindres at pressen i det hele tatt, og andre i det hele tatt kjenner eksistensen til. Så vi er jo meget kritiske til det forslaget som framgår av høringsnotatet, og grunnen til det er jo nettopp at offentlighet er bærebjelkene for så mange av de verdiene som vi setter høyt i samfunnet, og også nødvendig for at pressen på en god nok måte kan kikke makthavere og myndighetene i kortene, eksemplifisert også av en del av disse sakene som dere viste til her i stad. Og så det jo sånn at ja, det kan godt hende at det noen gode grunner for at dette skal innføres, men så må du jo da ta en forholdsmessighetsvurdering, og de verdiene som da kastes på båten for å kunne gjøre et system mer effektivt er langt viktigere enn det som er begrunnelsen da til regjeringen i dette høringsnotatet. Altså dette med fri meningsutveksling, det at man kan være uavhengig av myndighetene, det er jo ikke sånn at det skal være sånn at man er prisgitt at en offentlig instans vil dele dokumentet med deg. Det vil de jo sjelden gjøre hvis det noe som de kan kritiseres for i de. Så vi er svært kritiske til dette forslaget i høringsnotatet. Men i høringsnotatet så står det jo at sånn reglene er noe med det nye arkivsystemet, så kan det i fremtiden bidra til å hemme arbeide i en prosess, i et organ, fordi at folk ikke tør å meningsutveksle på samme måte, fordi de er redde for at det skal bli offentlig. Det ikke et poeng der, at det kan bli vanskelig å gjennomføre demokratiske prosesser ved at det de skriver og dermed
de redde for å skrive det de ønsker, da, argumenter og så videre, og så tar de det heller muntlig et annet sted? Jo, altså, som jeg sa, så det jo, finnes det jo selvfølgelig argumenter for dette, men de argumentene overveier ikke de verdiene som vi skal netto tap, beskytte. Liksom. Hva sier du? Det netto tap. 100%. Ja. Altså, dette vil jo ha konsekvenser. Altså, det som ble vist i start, og som står i høringsnotatet, altså at man frykter at det skal bli offentlig debatt om saker mens de i prosess, eller at det kan komme forventninger og utfall av saker, det ser jeg ikke som gode argumenter for å skulle foreta disse lovendringene, og så må man foreta den vektingen, og for meg det helt åpenbart, og for Venstre det helt åpenbart, at verdien av offentlighet og folks mulighet til å kikke makthavere i kortene, 100% overveier de negative konsekvensene med at man kanskje tar samtalene andre steder enn gjennom korrespondanse. Da. Mm. Underland, Sosialistisk Venstreparti et støtteparti til regjeringen, så da støtter dere vel forslaget da? Altså, vi et konstruktivt opposisjonsparti som forhandler budsjettene med regjeringen, ja, det stemmer det. Nei, men dette her er jo et dårlig forslag fra regjeringen, og kan jo håpe at de tenker seg en gang ekstra om etter høringen. Og jeg synes at når man hører på Arbeiderpartiet sin argumentasjon, så høres jo det ut som at man gjør dette for at man skal gjøre det mer oversiktlig, lettere å få innsyn, at man vil ha mer åpenhet, mer innsynsbegjæringer. Men det jo ikke det som intensjonen. Intensjonen jo å legge inn en ny bestemmelse i paragraf 14, som gir deg hjemmel til å nekte dette innsynet. Og det jo når du stiller spørsmålet til Ingvild om dette vil påvirke forvaltningen og dynamikken internt, så jo det greit å si at her handler jo det i stor grad ikke om innsyn i selve dokumentene, men å vite at dokumentene eksisterer i det hele tatt. Og det blir jo umulig nesten å i det hele tatt vite hvilke innsyn du skal be om hvis du ikke får vite at dokumentene i det hele tatt eksisterer. Og jeg frykter jo egentlig at dette er litt sånn her forvaltningen eller staten som egentlig gjør seg selv en bjørnetjeneste, for det praksisen blir jo veldig fort, blir jo da påklaget enhver innsynsbegjæring, med å da si at man også påklager eventuelt andre journalføringer som unntatt offentligheten, at du må gjøre det som en standard hver gang du ber om innsyn og påklager en innsynsbegjæring. Så dette bare... Jeg ser for meg at man egentlig gjør seg selv en bjørnetjeneste med å innføre et sånt system, og det vil svekke offentligheten. Og ja, man trenger ikke slå opp mer enn i paragraf 1 i offentlighetsloven, for egentlig kunne argumentere ganske godt, for dette strider mot formålsparagrafen. Men altså, de har jo allerede, altså, forvaltningen har jo allerede grunnlag for å fjerne disse dokumentene fra offentligheten. Og med et nytt arkivsystem så blir det lettere å kanskje publisere dokumenter som ikke skulle vært publisert, for at det blir oversett. Det ikke greit å ha et som... Maria sier et system som gjør dette her ordentlig at ikke gale dokumenter kommer på avvei, for å si det sånn. Da. Ja, og det jo kjempefint, hvis det kun det snakker om. Hvis saken som hadde kommet når regjeringen kommer med den til Stortinget en gang, hvis saken hadde vært hvordan kan vi oppdatere arkivregelverket og måten staten jobber på for å sikre mer innsyn, det hadde jo vært en superinteressant sak å diskutere. Og vi har jo mange behover når det gjelder til å styrke innsyn og offentlighetslover. Det vi heller burde diskutere da jo, ok, burde vi ha sanksjonsmuligheter når statlige etater ikke følger offentlighetslover? Vi har jo saken med Kautokeino nå, som ikke aktivt trenerer et vedtak om innsyn, som får pepper fra statsforvalteren, men sier at vi velger å heller ta den negative omtalen, for det det ingen sanksjoner for å bryte denne loven. Det jo det som de reelle utfordringene når det kommer til å styrke innsynet. Ikke at man skal stramme inn på regelverket, sånn som regjeringen reelt sett foreslår nå. Ja, for det også et argument, ikke sant? I høringsnotatet så står det at forvaltningen kanskje redde for å journalføre, fordi at de frykter hva som kommer ut, så de la bare hele vær. Men de skal jo journalføre. Og i høringsnotatet så står det jo også at dette vil i fremtiden bidra til en mer effektiv og bedre arbeid internt i organene, for da begynner vi å følge loven, da gjør vi jobben vår. Men kan dere ikke heller be dem gjøre jobben sin enn å endre loven? Spør du meg? Jeg spør deg. Ja, nei, altså, dette er jo en, hvordan skal jeg si det? Det er jo en påstand som pressen har vært innom før, at enkelte virksomheter la være å journalføre. Nei, det står i høringsnotatet. For å unngå at opplysninger om de organinterne dokumentene blir kjent. Eller at regelverket er slik at ordentlig eget hus har en pris i form av økt offentlighet. Og jeg tror ikke det tatt helt ut av det blå, og da mener jeg jo faktisk at en orden hvor vi faktisk journalfører rydder opp i det, det tror jeg veldig bra. Men det bra, hvorfor tar det da i samme slengen og legger til mulighetene til å la være på et generelt grunnlag? Mm.
og publisere det offentlige journaler. Hvilken sammenheng det der? Jeg tror I hvert fall et poeng som viktig å ha med seg her, at innsynsretten, fordi jeg aksepterer veldig dette argumentet om at det vanskelig å be om innsyn I saker man ikke ser at der. Og det måtte jeg sjekke ut litt nærmere, fordi jeg synes det et veldig plausibelt og godt argument. Men innsynsretten videre enn både journalføringsplikten og arkivplikten, og et innsynskrav kan omfatte dokumenter, flere dokumenter enn de som arkivert og journalført. Og Sivilombudet slår jo også fast at offentlighetsloven ikke krever at hvert av de dokumentene avslaget omfatter må identifiseres. Så at det ligger jo en åpning der også. Nei, for den fjernes vel med endringen I altså med unntaket fra paragraf 9, hvor vi da ber om en sammenstilling av alle dokumenter I saken. Og da kan jo forvaltningen bare si, nei, det får dere ikke. Jeg opptatt av at det som skal journalføres, journalføres, og at retten, eller altså muligheten for å undre offentlighet stram og sterk, og det omhandler også det som journalføres. Det aller meste skal jo journalføres. Og det skal da journalføres internt, og ikke publiseres offentlig, Ingvild. Ja, altså, hvis man da hadde også tenkt bort paragraf 9, så hadde jo dette fortsatt vært problematisk, for hvordan skal du da vite om det noe av interesse I en sak, hvis disse organinterne dokumentene ikke engang står I lista? Altså, det da sånn at regjeringen forventer at journalister og andre som ønsker innsyn I noe, skal bare randomly finne saker og be om innsyn I alle disse? Dette jo nettopp en forutsetning for å se om det en uenighet, altså hva som har skjedd I prosessen, jo nettopp den lista over organinterne dokumenter. Så til og med hvis du tenker bort paragraf 9, så jo dette problematisk. Ja, men nå skal det I hvert fall journalføres da. Og jeg mener man legger jo til grunn her at vi ikke ønsker å journalføre ting, men det jo ganske strengt hva som skal undres offentligheten og ikke. Ja, men vi får ikke vite om dere følger den strenge delen, eller om dere følger den litt mindre strenge delen. Nei, da legger man jo en forutsetning om det, da. Ja. At vi ikke ønsker offentlighet. Vi ønsker I all grad Det noen som tolker det sånn. Marie Sneve Martinussen I Rødt, hva tenker du om dette? Det jo et veldig stort innslag av bukken og havresekken, dessverre. Her det åpenbart ubehagelig at folk kan se deg I kortene, og dem som synes det ubehagelig, foreslår måter som gjør det vanskeligere på. Og hvis man skal legge den blie siden til, så det jo sånn at det har jo skjedd før at regjeringen har lagt fram forslag på høring, og så har de forslagene blitt endret I ettertid. Og en del ting som denne regjeringen har gjort som visste å være ganske dumt på helt andre felter, har de kalt arbeidsuhell, og det jo en ærlig sak, og jeg håper jo at dette et arbeidsuhell. For det jeg hører at man har lyst til å gjøre egentlig en bra ting da. Man har lyst til å gjøre en bra ting. Og så har det liksom hektet seg på noe som veldig negativt, og sånn det jo. Du kan jo overtale på å si folk og si at det her egentlig bra for deg. Men hvis den personen sier at nei, det synes ikke jeg, sånn som pressen på det nå veldig tydelig sier, så må man lytte til det. Og jeg tenker at sånn som jeg forstår det, så det ingen grunn for at det skal være umulig å innføre de bra tingene I dette forslaget uten å ta med seg de dårlige. Fordi det her hvis man tar regjeringen på alvor da, I sitt ønske om mer åpenhet, så burde det jo være sånn at man da kan stramme inn reglene for nettopp journalføring, men uten å fjerne dem muligheten til innsynssammenstilling som media har I dag. Og en ting som også bekymret for på toppen av det her, at jeg synes det, selv om det kanskje hvis du hvis du skal legge god side veldig til, da, kanskje kan finnes muligheter til å klage inn på en eller annen veldig sånn kronglet måte, så høres det ekstremt ressurskrevende ut. Og det noe vi vet, så det jo at I veldig mange mediebedrifter så det mindre ressurser enn det var før, og det holder på med å be om innsyn, klage på, finne ut av ting, en veldig viktig oppgave som man egentlig burde ha mer ressurser til. Og hvis det fikenbladet man til slutt har I tolkningen sin, at ja, men det kan være mulig hvis man liksom bygger opp en veldig avansert sak, så kan du kanskje likevel etter en eller annen paragraf få innsyn I det. Så høres det for meg ekstremt krunglet ut, veldig ressurskrevende ut, også helt unødvendig å på en måte pålegge det ekstra arbeidet. Ja. Ok, så på en måte klageprosessen ressurskrevende, det greit nok, men altså et av argumentene her jo, som vi hørte tidligere også, at i et saksdokument, så kan du da åpenbart, hvis du får innsyn I alle organinterne dokumenter, så ser du hvem som deltar, hvem som ikke deltar, og så videre, og så videre. La oss si at det en situasjon da, hvor noen på en måte har deltatt muntlig, og vært en sentral del I prosessen her. Men så kommer det jo frem I saksdokumenten at her har de ikke deltatt I det hele tatt.
Ikke det problematisk? Ikke det litt dumt for jo, men det jeg sier at det mener at I lovforslaget så ligger det jo åpenbart noen forbedringer. Jeg tror alle egentlig enige om at det å stramme til reglene for hva som skal journalføres veldig bra. Men jeg forstår ikke helt hvorfor man på en måte må kaste en ungen ut med badevannet når man først skal gjøre en litt bra ting. Så trenger det jo ikke samtidig å fjerne de mulighetene som finnes I dag. Da. Det virker for meg helt ulogisk og tenker at det noe som veldig bra at det sier tydelig fra om. Ingrid Lilland I NDG, du var tidlig ute I april av det, og gikk til angrep, eller altså, stilte kritisk I hvert fall til lovendringsforslaget. I Aftenposten 23. april så sier du at dere skal jobbe mot forslaget. Du reagerer spesielt på effekten dette kan ha på feilinformasjon I samfunnet. Det jo faktisk hjertet mitt veldig glad for, men hvorfor reagerer du på det? Ja, feilinformasjon en utfordring allerede I dag I norsk offentlig debatt, I offentlig debatt overalt. Jeg tror, bare for å løfte blikket litt om hva det her egentlig handler om, så har vi I Norge et fantastisk stabilt demokrati. Vi har veldig høy tillit, og jeg tror det veldig lett for politikere, makthavere, å ta den tilliten for gitt. Og tenk at den ligger der. Men sannheten at det nødt til å aktivt jobbes for, og alle endringer man gjør, eller endringer man ikke gjør, med på å bygge opp eller ned den tilliten som fundamentet I det norske samfunnet. Og I det perspektivet så jo på en måte, liksom, jeg har nesten lyst til å si glad, men det gjør litt vondt, for at forslaget kommer, fordi vi trenger en debatt på hvordan vi løser utfordringer for demokratiet I årene som kommer. Vi har en utfordring med at det sakte også I Norge blir litt større avstand mellom makthavere og folk, blir litt mindre tillit til makthavere. Vi har et debattklima med hets og trakassering som stenger en del stemmer ut av den offentlige debatten. Vi har teknologigiganter som vi fortsatt ikke har ordentlig kontroll på hvordan påvirker den offentlige debatten og livene våre. Så vi har enormt med demokratiske utfordringer. Men for mye åpenhet ikke en av de utfordringene. Tvert imot så mener jeg at mer åpenhet en forutsetning for å løse de andre utfordringene vi har I demokratiet vårt. Og en av de tingene som jeg helt enig med høringsnotatet I at vi har en utfordring med fri meningsutveksling, ikke bare I forvaltningen og blant politikere, men I offentligheten totalt sett. Det stemmer som redd for å tenke nytt, og vi trenger nytenkning I årene som kommer. Men jeg tror ikke at vi skaper noe folkelig oppslutning eller tillit I befolkning til samfunnsendringer, hvis ikke de kan stole på at vi har en presse med godt innsyn, som faktisk kan gjøre gravarbeid på en ordentlig måte, og få et omforent bilde av hvordan tingenes tilstand Den type etterretning av beslutningsprosesser blir enda kritisk I årene fremover enn jeg tror de har vært nettopp fordi at tiden forandrer seg så fort. Mm. Jeg ser det, Ingrid, jeg skal stille et kjapt spørsmål til Maria, fordi at dette med tillit jo sentralt selvfølgelig. Kommunalrapport laget en sak hvor de har snakket med flere kommuner. Blant annet Trondheim, Grimstad vel, var det Modum som sier at det fungerer kjempebra sånn der, og det ekstremt viktig for oss at befolkningen har tillit til oss, og den tilliten får de ved at vi åpne, og hvis det innføres et generelt unntak for organinterne dokumenter, så jo de redde for nettopp det Ingrid sier her nå, at den tilliten kan svekkes. Samtidig så sier jo ja, ta det først da, hva tenker du om det? Om det sjekker seg av tillit. Arbeiderpartiet ekstremt opptatt av tilliten. Ja, det sa du I sted. Det sa du I sted. Jo, men altså, hva tenker du om at tilliten svekkes? Nei, jeg tenker som så at det systemet vi har I dag, hvor det valgfag og journalfører ikke bra, så tenker jeg at unntakene for når ting ikke skal journalføres skal være strengt. Jeg skjønner det, men jeg spør om tilliten. Hva tenker du om hva dette gjør med tilliten mellom kommunene? Ja, hvis ikke man følger reglene strengt I forhold til hva som undres, hvis befolkningen, journalistene og de som interessert opplever at det vanskelig å finne syn, hvis det sånn som Ingvild sier at nå blir det sånn random, ja, kanskje jeg kommer på en sak og så spør jeg om noe, ja, det ikke bra. Det klart det ikke bra. Vi opptatt av tillit, vi opptatt av offentlighet, vi opptatt av sikre et særskilt vern for journalister, for eksempel. Vi har en, hva det den heter for noe, årlig redegjørelse Stortinget om pressfrihet og så videre. Vi gjort ganske mange grep for å nettopp sikre mer offentlighet, for å sikre journalistene, for å sikre en kritisk granskende presse.
Det viktig, det ønsker vi. Så ønsker vi en ryddighet I forhold til journalføringen. Jeg lytter godt til det Rødt for eksempel kommer med. Det gode, plausible argumenter. Det en høring som pågår nå. Vi skal gå flere runder I saken. Men å få orden I journalføringen, for å være helt tydelig på hva som kan unndras og ikke, sørge for at vi har gode debatter som pressen kan ha innsyn I. Ja, jeg synes det kjempeviktig. Mm. Ja. Ja, jeg har oppfølging på det, men Ingrid tar det, kan du si. Hva sier du? Nei, du har et innlegg, sorry. Ja. Nei, altså, som dere var inne på I sted, så har jo Stortinget bedt om en evaluering av loven. Den jo enda ikke kommet til Stortinget, så det foreligger jo en rapport med en hel rekke høringsinnspill, men at den kommer til Stortinget, tenker jeg jo veldig viktig, sånn at man kan faktisk se hvordan dette fungerer I praksis. Men så tenker jeg jo at et annet veldig viktig argument som flere har vært inne på her også, jo den graden av altså, så, I hvor mange dokumenter som registreres som organinterne som realiteten ikke det. Altså Riksrevisjonen har dokumentert at forvaltningen hindrer innsyn I for mange dokumenter. Presseforbundet har denne undersøkelsen som viser at, som ble vist her I sted også, om at statsforvalteren omgjør over 50% av sakene. Og da tenker jeg jo sånn, ok, det vil fortsatt, selv om det hadde vært I orden, så hadde det vært mange gode dokumenter mot disse endringene. Men da tenker jeg jo at altså, the bare minimum når du kommer med et sånt forslag, jo også å komme med en løsning på hvordan skal vi forhindre at forvaltningen gjør så mange feil når det kommer til hvilke dokumenter de unntar for offentligheten eller ikke. Og når heller ikke det på en måte noe som løses eller adresseres I tilstrekkelig grad I dette høringsnotatet, så synes jeg det rett og slett veldig dårlig, for det mener jeg liksom det minste man kan forvente når det en så åpenbar problemstilling på dette området. Så du mener vi skal sende forvaltningen på kurs da? Ja, for eksempel. Eller gjøre det, altså gjøre at man faktisk kan få konsekvenser I de tilfellene hvor man bevisst eller ubevisst har feilregistrert dokumentet. Mm. Når vi ser at det så utstrykt, altså som 50% av de sakene som behandles hos statsforvalter, så jo dette åpenbart et utstrakt problem. Ja. Men kurs jo fint. Men altså, det jo et poeng det. Forvaltningen vår jo ganske stringent I forhold til hvordan de forholder seg til dette her. Sånn. Det vi diskuterer høyst politisk. Det handler jo om hvordan, altså, hva det vi mener som politikere. Da? Og der tror jeg det forskjell mellom både høyre og venstre siden av andre partier. Vi har sett det I løpet av årene. Men det å gjøre forvaltningen oppmerksom på den politiske diskusjonen om hvorvidt vi ønsker at saker skal ligge under at offentligheten, altså, jeg mener det ganske klare regler for det. Og det må jo forvaltningen forholde seg til. Og der har vi sett mange eksempler som jeg heller ikke synes gode. Det ble trekt opp flere her sånn. Vi kan ikke ha det sånn. Altså, jeg ønsker primært mer offentlighet. Mm. Og hvis det handler om, jeg vet ikke hvordan man sender forvaltningen på kurs for å sørge for dette, men det handler I hvert fall om å lene høre godt til hva det den politiske diskusjonen går ut på. Og for eksempel vi som står her, det ingen her som sier at nei, fyrst og fyrst skal ikke ha noe mer offentlig innsyn I våre debatter. Det jo grenseløst viktig, selvsagt. Mm. Ingrid? Ja, nå skal jeg prøve å ordlegge meg litt klok, da, men det kan bli vanskelig. For det jeg liksom synes jeg hører mellom linjene fra regjeringen, på en måte at det finnes et eller annet perfekt system der makthavere ikke gjør feil. Og at det derfor ikke behov for en sånn type innsyn. Og jeg tror at en sånn veldig viktig grunnplanke med demokratiet jo nettopp erkjennelsen av at alle gjør feil, også makthavere, og uansett hvordan de her reglene blir. Og som Marie sa, vi veldig enige om de gode tingene I forslaget som gir klare regler. Men hele poenget med pressen jo en erkjennelse at også makthavere I kommune og stat vil gjøre feil. Det menneskelig, det kommer til å være sånn, og nettopp derfor så transparensen helt avgjørende, for at det den debatten vi trenger å ha levende hele tiden I demokratiet vårt. Så jeg tror hvis man blir litt mindre opptatt av å lage et perfekt arkivsystem eller forvaltningssystem, om litt mer opptatt av at vi skal ha en levende debatt om hvordan vi for eksempel sanksjonerer når sanksjoner nødvendig, men I det minste har en åpen debatt om de feilene som gjøres, så tror jeg det en mye konstruktiv måte å videreutvikle demokratiet på. Marie? Ja, altså, Marie begynte her med at bakgrunnen egentlig ganske på en måte byråkratisk, og for meg så høres det jo veldig trasig ut hvis
hvis konsekvensen av på et byråkratisk behov for et nytt, jeg vet ikke, et Microsoft-system eller whatever, får uheldige utslag på den måten som pressens organisasjoner veldig tydelig har gitt beskjed om at det her forslaget vil få. Da det jo et politisk ansvar å sørge for at det ikke skjer. Jeg tenker, men minne på at, at vi egentlig trenger enda mer offentlighet enn vi har i dag, og også at det ikke bare på en måte, små kommuner gjør feil. Den her NAV-skandalerapporten som du nevnte her, altså det her snakk om mennesker som har suttet i fengsel, fått livene sine totalt ødelagt som ett enkeltmenneske i en ganske ressurssvak situasjon mot hele forvaltningen i Norge. Og den maktubalansen helt enorm, og når da også Stortinget på en måte prøver å, rette opp i det, eller prøver å gjøre denne informasjonen offentlig, og ikke får det til, så tenker jeg at det også et måte, grunnleggende syn på åpenhet som ikke helt bra på politisk nivå i Norge. Jeg tenker at etter alle de skandalene man har hatt, kanskje spesielt på Stortinget med stortingsrepresentanter, så burde det være en sånn stor politisk oppvask egentlig rundt hele temaet offentlighet, og det derfor jeg tenker at det veldig uheldig hvis det her lovforslaget går gjennom uten endringer. Men vi har jo sett at det har kommet store endringer i regjeringen sine forslag før. Lakselobbyen klarte vel å kutte lakseskatten med ganske mange milliarder i løpet av et par måneder, så spørs det om pressens lobbyorganisasjoner like vektig. Mm. Vi opplever jo at du veldig opptatt av åpenhet, Maria, og det bra. Men kan ikke du forklare, for du sier også at det ikke blir noe mindre åpenhet, for du støtter jo Emilie Engemel som har sagt det i forbindelse med forslaget. Så kanskje du kan forklare oss hvordan vi som journalister skal gå frem for å avsløre, for eksempel i sakene vi så i stad, eller NAV-skandalen, eller den saken om bruk av tvang i psykiatrien for eksempel, alle basert på interne dokumenter. Uten å si at Arbeiderpartiet er for mer åpenhet, kan du fortelle oss hvordan vi skal gå frem? Rent konkret. Jeg tror dere egentlig jobber ganske godt, men det som er problemet, det som er problemet i mange av disse sakene er jo at saker ikke er journalført, er underlagt offentlighet, som burde vært journalført og burde vært offentlig. Det er jo en logikk i det jeg sier, at når ting skal journalføres. Det tror jeg alle har enig om. Men det ikke det som forsvarer. Og så legger man til grunn at ja, det kan jo være forskjellige syn da, på hvor... altså, jeg mener jo at det aller, aller meste skal inn i journalene. Og da vil jo dere ha et bedre innsyn. Men så legger dere til grunn at nei, det har vi ikke tro på at nei, blir gjort. Det er det som er problemet her. Jeg skjønner jo argumentet ditt, ikke sant? Ja. Det er bedre, vi har bedre innsyn hvis alt er journalført, i stedet for at kanskje sånn, si 10% da, uten at jeg vet hva tall er journalført. 100% er journalført, da har vi større mulighet. Men hvordan kan vi søke ting vi ikke vet hva er? Nei, og det er et problem, og jeg tar med meg det argumentet, så er det klart at det er mulig hvis man har på bakgrunn av annet journalistisk arbeid, da, en hønsj eller et eller annet i politisk journalistisk... jeg har en hønsj som måtte bli sendt en sms ja, men dere er da i dialog. Jeg har journalister som er og snakker med oss på Stortinget absolutt hele tiden. Det er vel mulighet til å skjønne at her pågår det en sak, så kan man jo faktisk be om innsyn. Nei, for det er fjernet med sammenstillingen. Du kan gjøre det i forhold til... I forhold til at dette som sivilombudet har vært opptatt av, at du kan be om innsyn selv uten journalføringen. Ja, men, ja ok. Ja. Men da høres det ut som at vi egentlig trenger noen som sladrer til deg. Da. Altså at, at pressen må henge rundt på Stortinget og håpe at noen sier til deg at du bør be om innsyn. Og det er jo en veldig, veldig dårlig... Altså, jeg mener at det i all hovedsak skal journalføres og skal være åpent. Det ligger til grunn for hva vi legger bak forslaget. Mm. Det er sånn. Vi må nesten avslutte. Jeg kan ta siste innlegg fra Ingrid. Kort til det. Altså, vi kan ikke ha det sånn at det er tilfeldigvis dem som har mest sladder på Stortinget som får styrt gravejournalistene i riktig retning, for det tror jeg ikke. Og det er ikke sånn at vi som på en måte jobber på Stortinget synes det er veldig lett å finne fram heller til viktig og riktig informasjon. Så jeg tror... Jeg er veldig glad for at Arbeiderpartiet sier at dette er en ekte høringsrunde. Det er jo fint å få det bekreftet. Og så håper jeg at regjeringen virkelig tar innspillene. Men det jeg lurer litt på når du sier det som stortingsrepresentant, at det er vanskelig for deg å få informasjon. Nå har jeg vært stortingspolitiker i en god del år. Jeg har fått informasjon både når jeg satt i opposisjon og i posisjon.
Vi har jo egen institutt på Stortinget som graver for oss. Vi kan stille brev og spørsmål om absolutt hva vi vil til regjeringer hele tiden. Altså, jeg må ærlig innrømme at jeg skjønner at det et behov for å sette dette på spissen. Jeg respekterer dere i media utrolig for å gjøre det. Det veldig viktig, det sånn vi lager lovverk som blir gode. Men ærlig talt, har du virkelig hatt et stort problem med å få informasjon på Stortinget? Det må ta det til kontroll og konstitusjon, for det veldig alvorlig. Bare før vi svarer på det, så vi egentlig, vi er ute med tid, men veldig, veldig kort. Ingrid, Andreas, du har sagt lite, så skal få et kort innlegg du også. Veldig, veldig kort. Ingrid først. Ja, altså, nå var jeg ikke forberedt på å snakke om det her temaet i dag, men på mandag så gikk det et vedtak om PUD og PAD for oljefelt, Yggdrasil, Fenris og Valhall i Stortinget, der vi ikke har klart å få ut fra Olje- og energidepartementet hva slags beregninger som ligger til grunn når de påstår at de oljefeltene er stresstestet mot 1,5-gradersmålet. Det bare ett eksempel, og så finnes det mange andre, men jeg tror man skal... Ja, men det er et godt eksempel, Andreas. Kort. Og et annet eksempel som egentlig illustrerer dette godt er jo NAV-saken. Mm. Der vet vi det finnes interne dokumenter som Stortinget ikke har bedt om, men vi ikke har fått... Det som vil bli forskjell med disse nye reglene, jo at man kan si disse dokumentene finnes ikke, eller vi vet ikke at de eksisterer, og da blir det veldig vanskelig å ha debatten om innsyn i dette dokumentet, eller behovet man har for å få disse dokumentene, for det du kanskje har en diskusjon når du ikke vet om et dokument eksisterer i det hele tatt, og det er jo det som er hovedproblemet med denne regelen, er at vi risikerer å komme i en situasjon der du har jo ingenting å be om innsyn i, for du vet ikke om det finnes. Men den saken du nevner her med NAV er jo et kjempegodt eksempel på hva som skjer når Stortinget ikke får innsyn, og så blir det ganske mye runder rundt det, sånn at det viktig og bra, og det kommer opp. Vi må stoppe der. Ja. Vi skal starte med spørsmål fra salen. Siri Gjeddedal, hun gravesjef i Dagbladet, en mangeårig nestor i gravesjournalistikken. Vær så god, Siri. Jeg skal bare kommentere det litt. Det er jo lett å være enig med opposisjonen etter å ha hørt disse innleggene. Da. Men jeg lurer på nå om det finnes et varsel som er sendt forvaltningen om tull i denne varslingstjenesten for barnevernet. For eksempel, det ville vært veldig interessant, og det ville vært veldig interessant om det kom fram i en eller annen journal. Vi er enige om at offentlighetsloven er grunnleggende for demokratiet, og vi er enige om at dette, stort sett er vi enige om at dette strammer inn offentlighetsloven. Det var nevnt bukken og havresekken her, og jeg mener at grunnleggende dette her er at andre enn regjeringen må avgjøre hva som er internt og ikke, og hva som skal journalføres og ikke. Vi må titte makthaverne i kortene, og selv om Arbeiderpartiet har gode hensikter, så har vi ingen garanti, selv ikke Arbeiderpartiet, mot en på den måten korrumpert statsråd. Det har vi sett før. Man vil gjøre feil, blir det sagt. Ja, men vi har også sett eksempler på at dette bevisst brukes, altså at journalføringen bevisst brukes. Blant annet så hadde vi en undersøkelse for noen år siden i offentlighetsutvalget om hvor fort de publiserte dokumenter, og da var det en gjennomsnittlig tid på Justisdepartementet på 45 dager. Og det var også diskutert mellom POD og justis hvorvidt man skulle utsette offentliggjøringen, journalføringen av dokumenter for at de skulle kunne jobbe i fred. Så den tilliten som Arbeiderpartiet her snakker om, den har det ikke vist seg verdig, rett og slett. Da. Det er dels fordi man vil gjøre feil som regjering, som makta, men det er også fordi man bevisst bruker det. Og jeg sa nå da jeg før Trond Strand var leder av offentlighetsutvalget, at alle er for åpenhet, inntil det rammer dem selv. Og det mener jeg fortsatt. Det er derfor vi må alltid gå til opposisjonen når det gjelder offentlighet. Ja, jeg vet ikke om jeg skal si så mye mer, ja. Takk. Tusen takk, Siri. Og så var det Vidar Strømme som hadde et innspill. Takk, Vidar Strømme, ifra jurist, ifra NIM nå, og tidligere advokat. Dette forslaget er jo begrunnet, og jeg er opptatt med begrunnelse, fordi at som professor Eriksen så er jeg ikke så opptatt av hva man beslutter, men at beslutningsgrundlaget er godt. Altså, dette er tuftet på at det er parallellitet mellom dokumentet og journalføringen. Altså, hvis man kan unnta et dokument, så kan man også la være å journalføre det. Det er ikke noe tilleggsargumenter for noen av de to tilfellene. Det er liksom de samme hensynene for dokumentet og for journalføringen av dokumentet. For hvis man ikke får dokumentet og har krav på det, så er heller ikke funksjonen av journalføringen til stede. Og så slår det meg at det er ganske sånn endimensjonalt. Man diskuterer litt sånn offentlighetsspørsmål
på liksom på samme nivå. Men journalen har jo andre funksjoner på litt andre dimensjoner, og det det som spørsmålet mitt, hvordan man skal håndtere. Jeg skal nevne tre ting for å være litt kort. Det ene det som allerede har vært berørt, nemlig at det kan være feil at selve journalet, at selve dokumentet kan unntas fra offentlighet. Altså det kan rett og slett være feil. Det andre en annen dimensjon, nemlig at det noen som faktisk har krav på disse dokumentene, selv om de interne. Og de ene, den ene gruppen sånn som jeg var før, nemlig advokat. Altså man har krav på å få frem relevante dokument i en rettsak, selv om de interne. Og jeg har vunnet rettsaker etter å ha funnet frem til interne dokumenter som forvaltningen da først har sagt, nei, vi ikke utleverer dette, det internt. Og så går vi til retten og sier at ja, men det har ingen betydning, spørsmål i retten er bare om det relevant. Og professor Eriksen var inne på grunnloven 75. Hakket mer praktisk, tenker jeg, kan være at sivilombudet selv etter loven om sivilombudet har krav på også interne dokumenter. Så spørsmålet er, skal disse andre gruppene som har krav på interne dokumenter bare stole på at man får dem hvis man spør? Eller er dette et tema som på en eller annen måte bør håndteres? Og hvordan skal man i så fall håndtere det? Ja. Maria? Jeg mener det jo kjernen i det vi bør diskutere nå gjennom høringsrunden. Det et veldig godt poeng, og jeg synes Ingvild hadde en god beskrivelse av det i sted også. Jeg har ikke noe grunn til å si at ikke det noe vi skal diskutere, og som jeg mener et veldig plausibelt poeng fra dere i høringsrunden. Vi har tid til et par spørsmål til. Ja. Vi prøver å holde oss i kort, fatte oss i kortet på spørsmålene, så vi får plass til så mange som mulig. Det alltid en utfordring. Odd Petter Magnussen, jeg jo da sivilist, ikke mediemann, men jeg har mye å takke media for i min sak, fordi jeg har stått nok så alene mot et departement, vårt største, UD, gjennom mange år når det gjelder innsynsproblematikk og andre ting. Aftenposten gjorde en undersøkelse med tanke på sitt dokumentinnsyn i sin tid. 265 dokumenter ble unntatt offentligheten, altså man fikk ikke innsyn i det. Jeg sitter på fasiten på hva veldig mange av de dokumentene inneholdt, og det var en kritikk av UD. Hadde ikke noe med deres triumfkort, som hensynet til rikets sikkerhet og forholdet til andre makter, som brukes da helt ukritisk for å hindre etterprøvbarhet. Det var med det eksisterende lovverket. Det nesten banalt at vi finner grunn til i dag å sitte, eller stå, og diskutere denne type helt grunnleggende problemstilling med tanke på behovet for åpenhet. Altså, vi har et system som nå sikrer manglende etterprøvbarhet, og dette jo helt opplagt for alle. Det som jeg frykter nå, selvfølgelig, det at dette kommer til å gå gjennom med bravur. Og hvorfor gjør det? Jo, fordi de største partiene på Stortinget, de ønsker jo heller ikke innsyn hvis de selv kommer i posisjon. Så dermed så kommer dette, fordi det legges eksempelvis til like før sommerferien og så videre, hvor man kan da håpe at de som ønskes til stede der for en gitt beslutning, kommer, og dermed så går dette her igjennom. Jeg har ganske stor erfaring også fra andre journalistiske miljøer i England, BBC og så videre. De sliter med akkurat det samme. Og dette jo av egennyttige årsaker. Vi må for enhver pris hindre at denne banale problemstillingen ender opp i nok en innsnevring av åpenheten. Takk. Tusen takk for innspill. Ja. Det ikke på grunn av deg, dessverre, men vi nødt til å gi oss der. Vi har vært over tiden fra starten av. Tusen hjertelig takk for at dere stilte til debatt. Spesielt takk til deg, Maria, som stiller en mot alle omtrent. Det synes jeg fortjener en applaus. Og forsvarer en regjering du ikke en del av. Det tøft gjort. Vi Arbeiderpartiet fremdeles en del av regjeringen. Ja, det riktig. Faktisk. Jeg heter Nikolaj Delbekk, jeg blir ikke interessert, beklager jeg. Takk for at dere kom, alle sammen.